Ja, det er altså jeg som spiller hjelten i det her dramat. Og når vi nå kommer inn i handlingen, så har jeg akkurat dødat min granne, Alfonso, og flørtet med Alfonsos fru, Alfreda, uten større framgang. Og i tillegg har det vært en hendelse med en hest. Og ja. Kebella cosa, la giornata sole, l'aria serena dopo una tempesta. Aspetti, signorina, e voglio bare sciunga o sole mio. Chi son? Chi son? La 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 la. La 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 la. Svanir